Finally, a Norwegian film full of fast cars. Hot chicks. Gratuitous violence. Sordid lust. Jeg håper det smaker. Beste maten har smakt. Real men. Snekkeverste! Snekkeverste! Ja, vi ønsket meg bibliotek! Bibliotek var midt i ræva, vi trenger en snekkeverste! Vi trenger et bibliotek! Lasting friendships. Spectacular stunts. And Elling. First Look Pictures presents Academy Award nominee for Best Foreign Language Film. Elling. Ja, du blir i hvert fall ikke